Dag Einar Nesse Knutsen, du så kampen mellom Nederland og Frankrike. Hva trodde du på forhånd at resultatet ville bli? Jeg tippet at Nederland skulle vinne 3-2. Hva sa du? Jeg tippet at Nederland skulle vinne 3-2. Men tenkte ikke jeg heller var helt klart best. Solklar 4-1 seier. Men midt i andre omgang så sa du 'jeg veit det blir 4-1', 'jeg veit det blir 4-1'. Visste du det på forhånd, eller var du veldig flink til å gjette da? Jeg hadde spionert på dataen før, ja. Så du lurte faren din? Ja, jeg gjorde det. Ja, jeg gjorde ikke det da. Jeg gjorde det. Ok. Lurte faren. Hvilket av de to lagene heide du på? Det er vanskelig å si, for jeg vet det. Det er Nederland. Jeg heide på den kampen. Og nå har de allerede sikret seg til åttendedelsfinalen, så nå håper jeg de taper mot Romania. Da går både Italia og Frankrike ut. Og det hadde vært veldig morsomt. De som var med i finalen i VM, går ut i EM. For istedenfor Romania og Nederland. For det hadde vært sånn, ja, veldig kult. Dette er jo snakk om landslag, men hvis du tenker på lag generelt, hvilket lag kunne du tenke deg å ende på toppen av din fotballkarriere? Det ville jeg gjerne hatt vårning. Er det virkelig et norsk lag og ikke et internasjonalt kjent lag du kunne tenkt deg å ende på? Heller Vålerenga enn Barcelona og Real Madrid? Ja, det er Vålerenga og Western, for de er veldig gode. Og Vålerenga, de er veldig gode. De er aller best. Det er ikke noe tvil om. Det kan ikke du snakke om. Fordi det er de. Vålerenga. Aller best i hele verden. Ja, det er de.